Kai Kostadino, først og fremst må jeg si at det er veldig kjekt og gledelig å se deg tilbake på fotballbanen, sånn ordentlig for Stabæk. Hvordan er det for deg selv? Jo, følelsen er veldig fin å være tilbake og spille kamper igjen, som betyr noe. Og ja, det har ikke sett så bra det siste, men etter Vålerenga-kampen så synes jeg vi står på å vise en god lagmoral. Så det er bare til å ta det med seg videre. Kai, hvordan har dette her første halvåret vært for din egen del, og med skader, og det prøver å kjempe seg tilbake til skade? Så prøver vi å sette litt ord på den tiden der. Ja, det har gått litt tregt i oppkjøringen i år, men ja, som sagt så sleit jeg med en liten skade i låret, og det slo jeg opp 2-3 ganger. Så det har vært litt tøft, men nå er jeg tilbake for fullt, og jeg gleder meg til å spille kamper. Og nå kommer kampene tett, ja, og det er vel kanskje også fint når man har noen litt dårlige opplevelser på parad? Jo, selvfølgelig. Man vil jo gjøre laget bedre og begynne å ta poeng og løfte seg opp og høyere på tabellen. Så ja, det er bare til å stå på. Hvordan skal vi da fremstå i de neste kamperne for at vi skal få noe mer med oss enn det vi har gjort til det siste? Vi må vise at vi vil, og stå på. Vise at vi vil blø for drakta, som sagt, på kampen så fansen at vi jobber på mot Vålerenga og sto på. Men det holdt ikke, dessverre. Så vi må, vi må vise innsats og vilje. Hvordan er det å ha publikum tilbake i så stort hopetall nå, som for første gang egentlig på halvannet til 2 år? Nei, det er fantastisk. Man hører jo stemmen fra tribunen, og det er det man spiller for. Det er de som gjør det gøy for oss. Ja. Du er litt ekstra motivert? Jo, det er selvfølgelig. Man blir det. Du bodde Glimt på søndag, en ganske hard nøtt regjerende seriemester, på Aspmyra i tillegg, men Molde slår de i går. Uslåelig er de ikke. Nei, det finnes muligheter selvfølgelig. Vi skal inn i 100 der og prøve å vinne den kampen. I hvert fall får vi oss 1 poeng, men vi går alltid ut for seier. Lykke til. Tusen takk.